ask about. Will not help with you. I see you there. My, I can see it. Oh, there, they can't. Help! Kom ned, pass på, kom ned! Det tre, det tre, jeg drepte to! De to døde! Ok. Jeg har mye dropp, vet du. Hæ? Jeg har mye dropp, han ned da, ja. Ja, han ned dropp, det er sånn ned da. Han ned droppet, ja. Det er to til, det er to til! Du må hjelpe meg. Jeg skal ikke holde bak da. Jo. Jeg tror du kommer igjen bak da. Han drepte meg. What you gonna do when they come for you?